Men da kan han faktisk sammenlignes med den ønskelig fra Tokyo, ja. Med 1991, og det hadde bare de som utfattes til alle store navnene løpende sammen i form. Penger som han hadde råd til å betale i hvert fall. Jeg vet ikke hva dere betalte, hva dere har betalt for han til en start på Bislett Steina, men det er ikke småtteri. Det er det ikke, og mye vil avgjøre hva han gjør akkurat her nå, de neste fem minuttene. For hvis han er like overleggen som han har vært i de innledende rundene, så går i hvert fall ikke verkensverdien hans noe ned. Men det blir spennende å... Nå svarer vi for en USL-mål, så det er en opp ned, 1,96 høy. Og bruker som sagt... Vi ser jo hvor mye det betyr for Usain, 1,96 altså. Han ønsker vel kanskje å fly til mål. Og så blir det kanskje litt fine 100 meter så langt i sesongen. Har ikke vært helt heller 9,79 som sin beste godkjente tid. Uken har også kommet til form. Hva skjer med da startoppstillingen? Nå skal vi snakke noe om de andre som er med. Lars, er det vel Daniel Bailey kanskje som vi... Usain Bolt. Fotografene har tatt oppstilling på sine plasser. Vi ønsker de gjerne superbilder av superstjernen Rolt. Virker å stå avslappet. Og har det hele under kontroll. Så der var han med siden av Usain Bolt, Tyson Gay fra USA. Det har vært 8 amerikanske VM-titler på last i 11 som har vært arrangert. Og Tyson kan bli den 9. Og da, hvis han blir det, så har han lurt å flytte den i 9. med en runde. Jeg synes ikke han har sett så bra ut som han har gjort tidligere i år. Men. Han har allerede 1 da, fra Osaka selvfølgelig. Kalvis har 3. Morris Green har 3. Og Justin Gatlin og Tyson Gay er de 2 siste fra USA. Og Jamaica har aldri noensinne vunnet VM-gullet. Han har satt sitt første verdensrekord. Siden det er dominert. Skal altså løpe 200 meter senere i dette mesterskapet. Det sannsynligvis også mot Tyson Gay i finalen. Kanskje han beina til Gay holder nå 100 meter finale. Gay i bane 5. Bolt i bane 4. Og Powell i bane 6. Uansett så er det historisk at Jamaica vinner da en VM-finale på 100 meter. Men det blir neppe den siste, og så må vi steppe litt under. Og de her, men selvfølgelig en hel idrettsverden som fulgte denne 100 meter-finalen til Usain Bolt. 9,58 er den nye verdensrekorden på. Ja, om ikke markedsverdien hans var høy fra før, så ble det ikke noe mindre nå. Spørsmålet gjør det på den måten når alle forventer det, det er noe annet. Denne starten her, den er vel noe av det bedre han har gjort i år. Det er riktig. Han er jo med fra blokka omtrent. Jeg synes han har startet bra faktisk i innledende runde på semifinalen også. Så det har han tydeligvis øvd på. Han får med seg Tyson Gay. Skal vi se på slutten om han løper helt inn? Ja, han gjør det nå. Ja, det er ikke mye å gå på. Det er ikke det, men det var da for tiden med 9,58. Han ser seg litt i siden, men han taper ikke noe tid på det. Og de som trodde at denne banen her i Berlin ikke var rask, de har i hvert fall nå fått bekreftet at det er den. Vi hadde jo da
et innslag litt tidligere, hvor han ville fått fartsbot på 2700 kroner og helt prikk i førekortet. Dette vel nærmere 10.000 kroner imot og tatt fra førekortet. Ja, for det nesten så raskt hva han løp på i Beijing, sammen med Asafa Tawol blant annet. Ser vi gjerne igjen. Det litt annen vinkel og i sakte bevegelser. En 96 høy, altså Usain Bolt, bruker da 40-41 steg på 100 meter, mens de andre gutta bruker 44-45 steg. Det forskjellen. Sparer en 3-4 steg da, i forhold til Carsten Gay, for eksempel. Ja, det har vært spekulert veldig mye i hva han kunne ha løpt på i Beijing i fjor, dersom han hadde løpt helt inn. Har vi fått et svar som er... Idretten ikke bare er Usain Bolt en fantastisk utøver, men han har en utrolig personlighet også. I 50, ja. Det er en glad fyr som kommer på banen hver gang og leverer varene. Hvis du vil mestring 100 meter på? Ja. 13,2 kanskje. Ja, det er det faktisk. Ja, se jo der. Det er ikke vits å kommentere dette her, for noe bedre enn det kan det ikke gjøres. Dette er tatt ut av læreboka. Vi tror ikke det, så har jeg på fyr at man bytter på nett. Jeg har selvsagt de aller største stjernene begynt sine runder og snakke med media. Vi håper jo at de skal stoppe. I Berlin, og hvis vi... Så blir det sånn også, ja. Nesten enda bedre også. Disse tre guttene som har til store navnene, blir nummer 1, 2, 3, de er også veldig viktige. Jeg tror Safo som ble til bronse her skal være veldig fornøyd med det. Sesongen hans har ikke vært det han hadde holdt på etter noen småskader og en ankel som ikke har villet jobbe med han. Men allikevel, bronse her på 9,84 års beste, det var bra. Det er klart bra for Asafa, som ikke skal løpe 200 meter. Han er nå klar for en stafett som går i slutten av neste uke. Mens Usain skal i aksjon allerede på mandag, er det vel, med forsøk på 200 meter. Ja, da har de virkelig satt Jamaica på sprintkartet til de grader i løpet av de to siste sesongene. Usain Bolt altså er født i 1986. Jeg husker jo at han slo igjennom som junior i...